Og vi skal synge to sang for dere. Den første av en norsk komponist som heter Ola Geilo. Han en ung nordmann på 30 år som bor i New York og skriver masse fin musikk. Blant annet den her, som hans største suksess, som heter Bobby Caritas. Og en gammel gregoriansk tekst som handler om at der hvor kjærligheten er, der er Gud. Bobby Caritas.